Oh Ma ne ho già mai! fatto. Oh, devo fare. Ma freddo da pelle. Mi do dritto dopo. Ok, Oh, no, è penso IA. che ha comprato. Ah, Oh, ma fa proprio mi hører hva jeg sier, eller? ja, du kan edde den, da. Den kan du, vet du. Men nå må noen bygge gulvet av tre. Jeg har jævlig mye. Jeg har en del stone. Å nei, bare 500 gre igjen Ok, da. nå begynner Eller folk det å er skyte her. små. Men de vet aldri hvor vi er, da. Og så bygger vi Nei, så trekanter det er ikke overalt. Sånn litt sånn, der. litt sånn utover hele basen. Det er så gøy, da. Fy søren. Ååå, det er Det så er det eneste legendarisk. igjen, Å, ja. der ja! Der var det noen som traff meg oppe på fjellet, tenker jeg. Ja, jeg tar flere muligheter for deg. Se, fy faen, nå begynner de å skyte, vet Ja, så bygger dere meg inn nå. Det er jo veldig koselig. Oi, jeg skjønner ikke hvor det er til de her. Å, fy faen, folk Ja, begynner å gutta, kan skyte, dere ta gutta! meg ut? Gutta, det glitcher. Ja, du kan nedi det, da! Nei, jeg Ja, kan ikke triv... det. Det er det Bare gjør som er sånn, bare gjør sånn! glitchen. Åh. Åh, det her er sjukeste basen, ass, fy Glitchen. faen! Å, det er så stemning der. Sett litt traps Ja, overalt, og så da. står det at når jeg bygger nå, så blir det automatisk vindu. Hva fader? Når jeg bygger nå, så blir det automatisk vindu. Kjenner du Kom, bygg andre etasje, gutta. Jeg bygger gulv av metall. det? En andre, nå er det fjerde. Åh, ja, en til etasje, da. Med etasje, da. Ja, men det er jo drit i. Ja, men nå kan jeg ikke bygge noe annet enn vinduer, da. Ja, det er koselig, det. Vinduet er jævlig tøft. Ja, men da bygger jeg gulv, da. Dere står for noe annet. Å, Å, fy jeg har bare faen, du har 100 wood pinn igjen, da. med vinduer, da. Fy faen, Hører det her du? er jævlig rar base, ass. Og det er jævlig høy. Jeg vet det. Å, så stemning. Å, det er så Ja, gøy. ok, gutta, jeg må faktisk komme meg litt utafor bare for å få epic. Å, vi er innafor neste sirkel òg, vet du. Ja, hvis vi vinner det her, sånn ser jeg, med den svære vasen her. Vi kan gjøre det, da. Sånn, egentlig. Skal vi ha flere etasjer, eller skal vi bare fortsette? Eller skal vi bare bli siste nå? Jeg ser en dude som prøver å snipe oss på fjellet der. Å ja, Så nå pass fortsetter dere jeg med faen. mer enn Skal jeg masse her, jeg. Oi, vi skal fortsette, ja. Med etasjer. Jeg har ikke mye wood nå, ass. Ja, nå blir det stål, Mark. Jeg Ja, har fy vist deg faen. 999 der. Ja, sjæl, ass. Alle har vist av det. Vi har greit med vinduer, da. Dritbra. Det er koselig. Det er liksom halve basen vår er jo hele sirkelen. Sirkelen er jo basen vår. Til slutt, hvis det blir en annen, da Ja, blir men det gutta, du lett, vet det er høy sjanse for at vi kan vinne det her. ass. Er det noen som hadde slurp? Nei, ass. Ja, Ja, kan jeg fungerer få den. den? Så får du da Det her 50 er skjold fungerer. pluss fulltiv. Halla, Trym. Å, fy faen, nå bygger vi confusing her. Litt sånn hull i bakken og sånn. Er det så wannabes, eller? Jeg ser Nei, ikke. er det noen Å, stygge der jævler er. som er wannabes? Å, wow. Hvor? Wow. RPG. Ja, jeg har sånn RPG, jeg, ass. Hvor? Ja, ass. Ja, nå har ikke jeg noe mer Å, fy materiale. faen, de Jeg har prøver blitt òg, ja. mye. De tror de er kule. Ja, vi bare lar de andre ta hverandre. Hvis de klarer å ta ned den basen her, da er de gode, ass. Ja, mye av så skis vi også. Faen, gutta, vi har bygd den sjukeste og største basen jeg noen gang har sett. Jeg bare liker å bygge litt sånn høl i bakken her og der, jeg. Men jeg bygger høl i Fire bakken der, etasjers. ja. Ja, faen, det er lengre ned òg. Åh, herregud. Den er passe svær. Ja, gutta, det er bare å sende video til Wagnerlov. Hvis vi bare har lyst til å gå ned, så lager jeg sånn høl i bakken, så vi Ja, kan gå ok, vi er ikke langt ned. innafor neste. Eller jo, hvis vi går litt Jo, lenger ja, bort i men jo, basen. hvis vi går her. Hvis Å vi nei, lager kødda. bygget her, da. Kødda. Jo, her!
Ja, kan noen utvide litt? Ja, litt metall. Ja, oss. Å, fader. Å, herlig! Nei! Begynn å bygge her oppe. Ja, vi må bygge litt lenger, da. Nei, her er perfekt. Ja, jeg tar her, ja. Kan dere droppe litt her? Ja, men kan du bygge trapp opp her nå? Bo, her. Her, her hvor jeg hopper. Øy, det er 4-3. Å, jævlig, vi kan vinne, og vi... Har noen av dere kills? Nei. Ja, ja, hei, gutta, jeg har ett... Her, Bo. Jeg har ett kill. Her, her hvor jeg hopper. Ja, ok. Ja, jeg har bare to... Ok, vi tar som tid, Jonas. Ja, nå har ikke jeg mer. Ja, Bo, ikke waste. Ja, ikke ta så mange grenades. Dropp de. Dropp de til meg, Bo. Ja, dropp de til oss. Nei, jo, den går... Jo, den suger, den suger. Den rekker ikke bort. Ja, jeg vet det. Men den rekker ikke bort. Ja, dropp alt. Ja, bare dropp alt. Så deler vi bare. Ja, ikke den, da. Ja, nei, ammon. Rockets. Ammon. Ja, bare dropp. Ja, dropp det. Vi deler det i to. Ja, nå tok vi trimmen, da. Hvor? Å, der er borte. Ja, der er bare plaffer jeg din hjemme sånn, da. Å, flytt da, Bo! Flytt da, Bo! Å! Hvor er de igjen? Å, de er utenfor ingen, da. Vi skal henge etter. Kom igjen, gutta! Plaff! Gutta, vent! Vi må ikke bruke ball. Det er oss mot en, Plaffer ned trærne. Eller skal vi prøve å få den minste sikkert som mulig? Ja, vent. Ja, vi tar den minste. Ja, men da kommer den under oss, da. Ja, fuck det, da. Men vi bare chiller nå. Chill. Ikke waste noe skudd eller noe. Åh, bussen! Åh, fy faen! Det her er faktisk jævlig lettest. Masen vår er utenfor, gutta. Plaffer ned alle trærne. Plaffer ned det siste. Vi gjør det her igjen, ikke sant? Ja. Siste. Bang! Ok. Han er ba i den busken der, sikkert. Sjekk buskene. Han er under bak oss. Hvem skyter? Ikke ta han! Åh, ikke ta han! Trym, du skulle ikke ta han! Oi, lød da, gutta! Vi vant med sånn her! Vi gjorde ikke en bot, gutta! Vi gjorde ikke en dritt! Vi har det på ikke noe til. Vi brukte sikkert 7000 materialer, da. 7000, nei. Jo, lett. 6000, da. Fordi vi brukte alle fire, brukte 999 wood, pluss metall og stone og sånn. Vi gjør det igjen, ass. Det er sykt. Fy faen, den var for svær, ass.